Vinteren holder stand, altså. Det helt herlig, altså. Og nå jeg på vei oppover i marka her, og skal finne meg en leirplass oppe et vann lenger oppe i fjellet her. Men jeg måtte stoppe her i oppoverbakkene. Fordi jeg måtte få meg jakka og hive ned lokket. For det jo bare oppover, og så det, ja, greit med snø her. Og det kun en elg som har gått oppover her. Så selv om det minus 10, så blir jeg svett og varm, altså. Så det bare en tynn genser som gjelder, og lue på huet. Og så labbe oppover. Det vel et par kilometer igjen før jeg fremme. Så skal jeg begynne å speide til leir og rigge meg til. Jeg gleder meg, altså. Nå det helt fantastisk deilig vær. Vindstille og bitte litt snødriv. Sola titter opp borti øst der. Så dette tror jeg blir fint, altså. Så bare henge med. Bli med på tur. Jeg blir i hvert fall overrasket om det noen andre oppi her enn meg, i hvert fall. Jeg ser ikke noen spor, og det jo en halvmeter snø. Og hvem som gir å tråkke oppover her uten ski og truger? Det må bare meg, det. Nå jeg snart fremme, i hvert fall. Sånn helt ok arbeidspuls, og det god trening. Her vannet i hvert fall. Det digg. Så jeg kommer meg ut på der, og så går det langs kanten. Det blir litt enklere å gå. Det flott. Rundt her tror jeg skal finne leirplass. Jeg måtte litt opp fra vannet for å få litt mer stabil grunn. Og her var det litt flott og fint. Innimellom under noen furutrær. Så her det potensial, altså. Jeg får snoke litt rundt her og så se hva jeg finner. Det blir litt graving for å få det fint i leiren. Men det hører jo liksom med også da. Det gjør seg flid og få gravet til skikkelig sengeplass og bålplass i forkant. Og så få det jevnt og fint. Få trampa ned snøen og prøve å få en noenlunde flat seng i hvert fall. Det tror jeg går bra. Så nå det bare å rigge opp en tarp i
trærne der. Jeg tar den i overkant, og så strapper den ned bak meg, tenker jeg. Og så bålgropa foran. Og så utsikt til vannet da, og myra. Det tror jeg blir bra. Jeg er ferdig å jobbe, så da tror jeg får på meg jakka igjen. Begynner å bli litt kaldt, kjenner jeg. Det greier jeg ikke. På med dunjakka. Får varmen i kroppen. Åh, sånn ja. Det er deilig. Det er ikke akkurat sommertemp. Det må jeg innrømme. Men det er fint å bare gå i en genser når du skal gå oppover i motbakke og i tung snø og arbeide og holde på. Slipper å bli svett, for da blir det i hvert fall kald. Hvis den begynner å fryse med svette. Det er håpløst. Så det er fint å bare la det tørke og så få på seg jakke etterpå. Skal jeg få rota frem tarpen. Jeg ligger under det her i hvert fall. Så jeg har fått med brillene så jeg ser nå. Og så er en, skal vi se, tjukk jakka her. Når det blir ordentlig kaldt. Det er deilig å ha. Her har vi det. Den tarpen her. Det er en Hilleberg 3x3. Som jeg ikke har brukt på en stund. Og den tror jeg blir grei her. Få se mellom trærne der også skrått ned. Så får vi litt beskyttelse fra snø og det er ikke så mye vind da, men det blir jo lunere uansett. Alltid greit å ha tak over huet. Så har jeg gjort det så enkelt på Arduino og festet sånn lettvekts karabinkrok. Det er en veldig enkel måte å feste bardun på i hvert fall. Slipper å knyte og holde på. Bare finne noen som er gode og lette, så veier jo nesten ingenting heller. Så det blir bra. Får se hvordan det blir da. Sånn cirka. Bare få tighta det opp i bakkant her, og så tror jeg det blir bra, ja. Sånn. Da er tarpen oppe da. Det er fint. Sånn. Her er liggegropa mi. Under tarpen. Og så blir det å ordne til en fin bålplass i forkant der. Rett utenfor tarpen. Så tror jeg det her blir fint, altså. Kanskje fylle på litt mer snø inn i kroken her for å få det litt lunere, men som sagt, det er ikke noe vind å tenke på. Så jeg tror jeg kommer til å ligge godt, altså. Herlig. Det er koselig når det eneste lydene man hører flaggspetten som hakker på den gamle furua. Hvis dere hører det. Og en annen rødstrupe som piper i buskene. Ellers er det helt stille. Det er en god følelse. Og det neste jeg må gjøre nå, det er å finne noe nedfallsmateriale. Noe liggende passe småtrær til ved som jeg kan fyre med. Så jeg får gå en god runde rundt der, og så har jeg med foldesaga. Og se om jeg finner noen gode tørre emner jeg kan bruke. Uten at det skal gå noe på bekostning av naturen da. Vi får lete litt rundt her og se.
Der. Den der ble litt svær, men det ligger en der borte. Så den tror jeg skal få kappa opp og dratt den bort til leiren. Det er en sånn passe tynn, lang granpinne. Herlig. Det blir litt baksing, men vi får vel til. Sånn. Et par sånne her, så er vi good to go. Det er sånn tørre, daue furupinner som må dette ned. De er perfekte. Kappe opp i passe evner, og så stable. Da har vi litt tørrved i sekken. Så da tenker jeg vi er good for en natts eller en kvelds fyring. Det blir deilig. Sånn. Da har jeg fått gjort opp en liten batch med ved som er klar til kveldinga. Så nå ble jeg tørst. Jeg merker det, altså. Jeg bakser rundt i snøen og gjør opp veden og rigger te. Det krever litt mer energi enn å ligge hjemme på sofaen i hvert fall. Men det er deilig, altså. Det er deilig å få brukt kroppen litt. Brukt kroppen til å være ute i naturen. Gå rundt i ulendt terreng og tjukk snø. Dra på noen stokker. Det er fint. Det er deilig med litt annerledes trening enn den der vanlige innetreninga. Men nå skal jeg ha litt vann, slukke tørsten. Og så tenkte jeg å kanskje gå meg en tur i området her. Opp på en topp eller gjennom den lille dalen her. Og kikke litt. Og nå ser det ut som det begynner å lysne litt også. Det sprekker litt opp til skyllaget. Det er blå flekker her og der. Så jeg lover å håpe at sola kommer fram igjen. Det hadde vært deilig nå, altså. Men jeg koser meg. Det er deilig å være på tur igjen, altså. Virkelig. Fader, det er fint her, altså. Skikkelig eventyrlig. Så flott den der myrlagte dalen gjennom her. Med den lille elva, eller bekken som renner bortover. Noen bitte små furuer som stikker opp av snøen bortover. Og et lett snødryss i lufta. Det er herlig stemning, altså. Men jeg ser jeg skal være litt forsiktig. Det er åpent råk på elva der. Så jeg får holde meg på den siden her av litt god avstand til åpne vannet. Men du og du. Det er koselig, altså. Jeg tror jeg skal ta meg gjennom i enden av dalen her, altså gå rundt og så opp på den toppen lenger bak der.
Og nå ser det ut som det blir litt, lysner litt også. Så blir det litt lengre tur enn antatt, men jeg synes det er litt deilig å få litt kline til med en topptur, men først etter går. Får vi se hvor lang tid det tar da. Det er jo tidlig på dagen ennå, altså. Jeg tror det blir fint, det. Bli med. Det er ganske tungt. Det er tjukk snø og rett oppover. Så får se hvor langt jeg kommer, altså. Jeg tror ikke jeg hæler å gå helt til toppen. For det er noen 100 høydemeter i løs snø. Men jeg tar det stille og rolig da, og får åpne jakka. Selv om det er minus 12, tror jeg var nå, så blir det jo grisevarmt. Men sola har kommet da. Og blå himmel. Så nå er det jo bare helt fantastisk vær ute. Fuglekvitter. Deilig kald luft. Det er bare å nyte. Jeg tror jeg slipper meg opp der, ja. Da kommer jeg opp på den ene ryggen der. Så kan jeg fortsette videre oppover der. I stedet for å bakse ned i terrenget her. Det tror jeg gjør. Da kommer jeg opp i furuskauen der oppe. Jeg tror det blir her. Her var det jo så idyllisk. Med denne flotte fururunden oppå den kollen her. En slags fortopp til den hovedtoppen bak her. Så det ble en god del høymeter. Og det var ganske slitsomt å traske opp her. Men det er gøy også da. Det er gøy å tråkke gjennom sånn der tjukk snø, ingen spor utenom noe elg her og der, og bare baske seg fram. Så det er litt moro. Det er litt sånn barnslig gøy å leke i snøen. Men jeg drar ikke lenger opp nå, og her sitter jeg så godt nå. Og nyter sola som faktisk varmer, kjenner jeg. En herlig følelse på kroppen. Det blir en god pause her nå, nyte omgivelsene, før jeg returnerer tilbake til den fine leiren min som ligger langt nede her. Deilig. Da var vi straks tilbake i campen igjen da. Håper ingen som har vært og rotet i campen mens jeg har vært borte da. Oi, neida. Det kan jo umulig ha vært noen her nå, i dette området. Men et og annet rådyr kan jo ha lagt seg på liggeunderlaget da. Og brukt det som liggegrop. Neida. Her ser det ok ut. Sånn. Og sola forsvant igjen nå. Da kommer en ny skybanke nå. Ja. Så en annen ting jeg må få gjort er jo å få redde opp senga mi.
Nå har jeg lagt et sånt bamseunderlag underst. Så har jeg dette liggeunderlaget fra Exped. Og til sammen da så har jeg en R-verdi på ca. 8. Og det skal være nok for å holde meg god og varm, altså. Fra bakken. Sånn. Da er den blåst opp. Og en annen ting som er vel så viktig som liggeunderlaget, er jo da selvfølgelig soveposen. Og den posen jeg har med meg nå, det er min vinterpose. Og den har en komforttemperatur på minus 18. Og den skal holde meg god og varm i natt. Det skal ikke bli mindre enn minus 20 i hvert fall, så jeg er ganske sikker på at det går greit. Og så har jeg med meg ullundertøy som jeg kan kle på meg og legge meg i posen. Jeg synes det varmer ekstra godt. Kall det en ullpyjamas. Neida, men den her er god og varm her altså. Og en litt annen genial greie med den soveposen er det oppvaringsposen som følger med. Hvis du vrenger den, så har den en flisbelagt innside. Så hvis du da putter en stor dunjakke inni her, så blir jo det som verdens herligste dunpute. Og det er ordentlig deilig å hvile huet på natta, altså. Så der, en myk, deilig pute på tur. Men jeg tenker vi finner litt mer ved, og så gjøre opp et lite kaffebål, tenker jeg. For nå hadde det smakt digg med en kopp kaffe. Varm kaffe nå, varmer kroppen litt. Og så skal jeg skifte sokker til noen tørre. Blir fort litt svett på beina i sånne vinterstøvler. Så er det alltid greit å ha med seg 2-3 par med sokker ekstra. Og det er deilig. Være tørr på beina, det er alfa og omega for å få en hyggelig tur. Ja, det tror jeg vi gjør. Jaggu begynte det å lave ned. Det snur fort til å være oppe her, altså. Den ene timen så er det full solskinn og blå himmel. Og så kommer det en snødriv. Og helt oversida. Ja. Det er godt den er på plass, da. Ferdig rigga, det er deilig. Nei, vi får få i gang et kaffebål her. Og så slurpe litt kaffe og se på snøværet der ute. Det kan jo ikke vare. Det var jo meldt full solskinn. Ja. Sånn er det på tur, vet du. Da er det litt av hvert av hver. Deilig. Kjenne varmen fra bålet og lukta fra en deilig ved og røyken. Fantastisk. Så er det med skikkelig kokekaffe også. Det skal smake nå, altså. Nå gleder jeg meg skikkelig. Ordentlig kaffetørst. Sånn. Rykende fersk kokekaffe. Oi. For en luksus. Det er helt
fantastisk. Det er ingenting som slår der, sier jeg. Nå er jeg på tur. Ekte kokekaffe. Alt det andre kan gå bare og legge seg, altså. Der kom jaggu sola igjen. Gjennom skylaget der borte. Herlig. Det er ikke lenge til han går ned nå, men bak åsen der. Da er det dagens siste lys forsvinner nå bak Furuåsen der. Og jeg har begynt så smått å fyre kveldsbålet. Prøve å skape et greit glolager i bånn der, så jeg bare lemper på utover kvelden. Jeg har spist litt mat og tatt det helt med ro. Så nå er det bare å la kvelden komme. Sånn, jeg har fått meg den store, tjukke dynjakka. Den er jo dobbelt så varm som den andre, så nå hjelper det fælt. Og så begynner det å bli liv i bålet her. Så det varmer meg jo. Den ene stokken var litt fuktig, tror jeg. Eller, det var den. Så det ble litt jobbing for å få fyr på det her, men nå kommer det seg. Det er deilig, altså. For nå kryper temperaturen nedover, altså. Nå er det rundt 15-16 minus. Og da er det deilig å ha litt ild å varme seg på, altså. Og så blir det jo tidlig mørkt. Selv om det er februar. Klokka er 5:30. Så det er bare å la kvelden synke inn og sitte og se på de evige flammene. Det er deilig, det. Det er fint å ikke gjøre noe, bare være til stede i naturen. Bare nyte stillheten og roen. Nei, det er bare å sitte og nyte siste delen av bålet, og så er det ikke så lenge til før jeg hiver meg i posen og lar det bålet bare brenne og surre i bakgrunnen. Det er deilig å høre på, vet du. Litt knitring fra bålet ved siden av liggeplassen. Det er herlig, altså. Da er det morgen, gitt. Jeg ligger her i soveposen i 11 timer. Så nå har jeg egentlig den siste timen så har jeg egentlig ventet på at det skal begynne å lysne. Det er ganske kaldt. Det er nærmere minus 20 enn minus 10 i hvert fall. Men det er godt og varmt i posen, da.
Men det nok i grenseland. Den går jo til minus 18 i komforttemperatur, den der posen her. Så jeg glad ikke det bikka minus 20. Jeg har ikke sjekket temperaturen da, men jeg tipper det mellom 15 og 20 kalde et eller annet sted. Nei, da tenkte jeg å komme meg opp og klemme meg og få spist litt mat. Og håper jeg blir sol i dag også. Jeg litt usikker ennå. Det sånn dis på himmelen. Men det jo deilig var å ligge i posen i går kveld og kikke på bål og se på stjernene på himmelen. Det blir så utrolig stjerneklart når det på steder som det her, hvor det ikke noe lysforurensning eller noe som helst. Jeg blir like overrasket hver gang hvor flott det er. Det er helt rått. Nei, vi får vel komme oss opp av båsen. Støvlene jo stive som slalomstøvler, vet du. De var nok ganske fuktige og svett i går i støvlene. Så det var 2 isbiter på topp av føttene. Det deilig. Det en deilig start på morgenen. Ja. Får du varmet det opp etter hvert. Hadde vannflaska i bånn av soveposen for å holde vannet tina. Funket sånn greit nok, men jeg satt den ut i stad, så begynte å fryse allerede. Så jeg får drikke vann mens jeg fremdeles kan. Jeg gleder meg til de der føttene mine ble varme, ja. De var ikke noe særlig nå, altså. Kjenner det biter på tærne. Men nå ser jeg sola kommer opp på Åshaugen her borte. Så da blir det vel litt bedre der, tenker jeg. Det blir en herlig dag i hvert fall. Sånn, da har jeg pakket sekkene og rydd leiren og ryddet opp. Så nå det bare ta returen tilbake til bilen og komme seg hjem igjen. Få fyra i peisen. Jeg tar morgenkaffen hjemme. Jeg hadde ikke mer ved igjen, så jeg gadd ikke å finne noe mer å styre med det. Men en herlig overnatting her oppe i marka, litt oppe i høyden. Fantastisk område. Og iskaldt i dag da. Det kjenner jeg på tærne. Men jeg holdt varmen ellers, og soveposen fungerte utmerket. Så det har ikke vært... Jeg har ikke fryset. Det bra. Det veldig deilig. Men har du hygget deg på den turen her, har du fulgt med til nå, så abonner gjerne ved å trykke på ansiktet her oppe. Og lik gjerne, og hvis du ser andre filmer, så det et par utvalg her også. Ellers så kan du gå inn på kanalen min og finne noen andre filmer du kan se på fra andre turer. Men da det bare å si på gjensyn, så ses vi på neste tur da.